Hei, jeg heter Mikael. Jeg jobber som første kabinvard og er butikkansvarig for butikken her. Som kabinvard så innebærer det at man server gjester med mat og drikk og forser dem med hvilestolsplasser i far- og aktesalong samt kopiplasser. Hei, jeg heter Janine og har jobbet som kabinvard på Destination Gotland siden 1999. Da jeg bare sommerjobbe og har blivit kvar som dess. Det roligste med mitt jobb er kollegorna. Vi er som en liten familj her ombord. Vi er trygga med hverandre og vi har kul varje dag på jobbet. Det er et veldig varierende arbeide der man antingen jobber i restauranten, i butikk eller i informasjonen. Så gillar du å jobbe med service, være ledig hverandre vekker og jobbe med et sammensetset gjeng? Søk til Destination Gotland.